humlen har jo vært en veldig viktig plante i norsk sammenheng, i norsk landbruk, kan man kanskje til og med si. Altså, fra middelalderen så har vi også lovregulering som forteller om at bønder måtte dyrke humle for å brygge øl. Fra de norrøne skriftlige kildene i medisinske tekster, så fortelles det at humle har blitt brukt som en rensende plante, altså at du drikker den som te eller for å rense kroppen, og særlig for å rense milt og lever. I tillegg så har jo da humlen vært veldig viktig i ølbrygging. Humleplanten den gjorde jo at ølet kunne konserveres eller oppbevares i en mye lengre periode enn uten som hadde en konserverende funksjon for drikken. Den konserverende funksjonen er nok også har fått en veldig viktig symbolsk effekt. Det å ha en sånn humleportal som vi ser her da, det kan være en slags symbolsk betydning i å beskytte menneskene. Og det er ikke helt tilfeldig, tror vi, at man ser humle som utgangspunkt for ikonografien på stavkirkeportaler i Norge. Så vi ser at det er humleblader og humleblomster på noen av stavkirkeportalene, der hvor menneskene skulle gå inn i kirken. Og det synes vi er ganske spennende, for det betyr noe om at plantene har hatt en symbolsk betydning i å beskytte når menneskene går fra et steg til et annet.